Vi er på Eidsvoll Verk skiklubbhytta. Her er det startet offroad. Nå har de løper om og henter sykla sine her. Hvor langt er de skal sykle nå, Martinsen? Overkant av 2 kilometer. Overkant av 2 kilometer, ja. Det ser noe bløtt ut borti der. Ja, og bløtere blir det. Gjør det det? Ja. Hvem er det som sykler nå, vet du det? Turklassen, ja. Nå er det en ny avdeling som starter her. Det er nok enkelte som mener det er lettere å trille sykkel enn å sykle. Ja, nå har vi tatt oss en tur opp i skauen her, og skal vi se hvordan dette arter seg fra denne vinkel. Her kommer en par. Tydelig noen som den ene deltok tydeligvis i løpet, men ikke de andre. Skal vi se. Kommer det snart flere her nede, tenker jeg. Ja. Disse her kare har ganske mange gir på disse syklene sine. Tydelig sliten det her. Da har vi syklet 3 sånne runder inn i skauen her. Ja, da får vi prøve å flytte oss på en annen posisjon. Ja, nå har vi flyttet oss på en topp her. Da er vi hummer igjen.
skal vi flytte oss bort på der litt. Og se om vi kan greie å få fram noe fra skihytta og stadion. Ja, her blir det filmet mot sola, men vi får gjøre en prøve her. For å vise litt av møkka de sykler i her. De fleste vi ser, så er det jo temmelig mylent. Jeg ser hva som kan hende. Han er tydeligvis ikke med i løpet, men allikevel. Vi ser, der kommer en... Hvor langt har vi igjen? En runde, sa jeg! Den begynner å bli sliten nå, tror jeg. Der har vi skihytta til det som er skiklubb. Der har vi nummer... Det er nummer 8. 8 og 1. Det er de to karer som leder det. Vet du hvor de er ifra? Nei, det vet jeg. Er Drammen den ene? Ja, det er en skal se. Det kan hende at jeg har det borte i koffer. Ja. Men hvis du filmer den da, så... Ja, nei, det bare, jeg bare lager et kort innslag, jeg, for å få med disse her karer som leder her. Dette er i hvert fall ledende ryttere. Ja. Er det siste runden nå? Bitt seg fast i hverandre. Ja. Er det siste runden nå? Siste runden nå? Ja, nå har de kjørt... Fem runder da, for å sykle? Er det femte runde jeg er inne i nå? Jaha. Fem runder, ja. Det er ikke noe som er så vanskelig som å holde rede på det når Nei. Du ikke har skrevet opp. Nei, det er helt sikkert. Nå går vi vel inn i siste, da. Hva er det som er tre, da? Nummer 21. Har han vært treer omtrent hele tiden? Ja. Er det fjerde eller femte? Femte runde nå. Femte nå? Sju. Bra, Julia. Er det siste runde nå? Er det siste runde? Ja. 12. Ja, for nå skriver du på fjerde runden. Ja, da har jeg fått med meg to gutter, ja, for å fortelle oss litt om hva de driver med. Og kan du si navnet ditt først? Lars Christian Jonsen. Jaha. Og så er det? Kyle Eksberg. Jaha.
Og Leksberg, hvor det dere ifra? Jeg fra Rålt. Jeg fra Rålt, ja. Og du, Jonsen? Jeg fra Eidsvoll Verk da, fra Eidsvoll sykkelklubb. Ja. Nå ser du om du driver og sykler oppi her, det noe slitsomt, eller? Ja, i hvert fall i dag. Jeg har laget en løype ut i tjukkeskeven, så det kan være tungt. Det så ut som deler av dette her var verdien av å kunne svømme nesten like stor som å kunne sykle, jo. Ja, det blir nok et skikkelig hjelmebad til jeg i dag. Ja. Du, da det sykkel. Nå skal jeg flytte meg litt, skal vi se litt på den sykkel her. Da vi i gang igjen. Og denne her sykkel her, for noe spesielt med denne her, gutter? Den har 21 gir, da. Det kanskje litt spesielt. Ja. 21, greier alle orden på alt dette? Nei, det blir problem, det gjør det. Det helt umulig. Ja. Hvor mye koster en sånn sykkel, da? Ja, 5-6. 7000 oppover, til en, bort til en 15, kanskje. Bort til 15, ja. Hvor, jeg vet, dere mange oppover på disse kantene som driver med dette, eller? Eller dere nesten ensomme her? Ja, vi har jo han Bjørn Langseth, da, fra han bor ute på Steinskål. Han stjerna i klubben, liksom, da. Ja, vel. Akkurat. Han har vært med i World Cup-løp i år og litt av hvert. Ja. Kanskje vi kan fortelle, skal vi gå litt konkret dit på sykkel? Det som folk gjerne kjenner som gir her. Du kan gjerne snakke litt høyt, fordi jeg kjører på en... Jeg sitter i gisbakken oppe her, da. Hva sa du? Gisbakken sitter oppe på styret, sier jeg. Ja. Og så har du bremsen, da. Ja. Gisbakker, ja. Jeg synes du har to stykker, ja. Ja, du har en foran og en bak. Aha! Det er tre skiver foran. Skal vi se. Du har tre skiver foran, altså? Ja. Akkurat. Sju bak. Og så sju bak, ja. Og det der jeg får tre ganger sju, altså. Ja. Akkurat. Og hva er utvekslingen, da, når du har på det laveste? Ja, oppe på 22-30, tror jeg. Jaha. Da må du... Da blir du sterk, da. Ja, hvis du er på letteste tenktype nå, da blir det gangfart omtrent. Ja, akkurat. Hvis du har den på tyngste, da, så da er det... Ja. Da er det omtrent som en racersykkel. Mye veier denne her, det ser jeg står aluminium på den. Den er lett, denne her. Den veier vel en 11 kilo, kanskje. 11 kilo? Ja. Og så har de... Og så har de litt sånn solide dekk på den. For å få ordentlig tak. Griper godt i terrenget. Ja. Ja. Dere har ikke syklet enda? Nei. Langt er dere skal sykle? 8 runder. Ja. Hvor mye blir det i... Halvannen time, tenker jeg. Halvannen time? Ja. Det har vært å sett på det som har syklet nå. Det har jo vært temmelig slitet. De har jo kjørt... Noen har kjørt 4 og noen 5. Ja. Ja. Regner det med at de holder hele veien, eller? Skal klare å fullføre, ja. Skal vi komme hjem nå? Ja, tror du, ja. Personlig utstyr ellers, så ser vi at de bruker hjelm. Ja, det er påbudt, ja. Ja. Og ellers, jakka er jo kanskje ikke så spesiell, men buksa er jo kanskje spesiell. Ja, det er en sånn skillapp i baken, da, sånn at ikke skal bli så stor i ræva. Ja, ja. Sånn pusseskyld. Ja. Ja, ja, gutter, de får ha lykke til. Vi greier ikke på grunn av at vi har dette i sending faktisk med dere sykler, tenker jeg. Så vi får jo bare oppfordre folk til å lese i lokalavisen da, og se hvilken plassering dere kan på. Takk for praten. Med oss Martinsen, som er, hva er det? Nestleder Eis for sykkelklubb. Sier så. Ja. Hvor mange er det du har med her i dag, Martinsen, som skal sykle? Vi har med, er det 7 eller 8 gutter, senior og junior. Ja. Og de skal jo konkurrere med... mange harde off-road-kjører, da. Ja. Og vi har med flere romrikinger. Finn Vegard Nordhagen er med her i dag. Ja, ifra? Han stiller jo på Nipedalen. Ja, vel. Han er fra Ullensaker. Ja. Espen Brover. Det heiteste navnet på landveien i år omtrent. Moti. Mort Lars Christian Jonsen og Bjørn Langseth ifra Eidsvoll. Ja. Bjørn Langseth er jo den som har vært med på mest offroad, da. Ja. Han har blant annet kjørt i Italia og i Frankrike i år. Akkurat. Du, vi har jo snakket litt om disse her gutta, om dette her, og fått litt... Skal vi se, kan du gå litt til den siden igjen, så jeg får lys på deg? Jeg får motlys litt, heller Martinsen. Der, ja! Nå blir du opplyst, skjønner du. Ja. Du, det jeg skulle si der, er det første gangen dere arrangerer noe sånt nå? Nei, det er tredje gangen. Tredje? Vi har arrangert
to ganger, og da har vi hatt på skaubanen på Rål. Ja? Og nå har dere valgt skiklubbhytta. Nå har vi gjort det, på grunn av det at vi har kontor i bygget her også. Ja vel! Da har vi liksom et lettere utgangspunkt. Ja. Er det like før de skal starte igjen her nå? Nå er det like før senior og junior starter. Ja. Vi får kanskje prøve å få med oss det da, før vi drar på studio og sender det vi har tatt opp. Det får vi gjøre. Ja, takk for praten, Martinsen. Tror du er noe bortsett sykkelheter, eller? Er du klar da, Jonsen? Jonsen? Ja, for siden er så klar som det går en bil. Ja, nå starter de. Ja. Nå står gjengen klar til start her. Ledende rytter gir antall runder kjørt. Som vi har gjort den siste tiden. Så innkjørte ryttere taper bare den runden. Når ledende rytter går i mål, så går alle ryttere deretter i mål. Og så teller vi antall runder slik som vi alltid har. Fordi at seniorer her, eller altså tur, klarte ikke å telle til fem. Så da ikke sikkert at vi klarer å telle til åtte. Så det vi bare stenger der borte når ledende rytter går mot mål. Bare kjør til fang ut av det går sikkert, vi skal forsøke å telle. Her er dere klare? Kjør! Nå er det juniora sin tur. Vi tar med oss de også, kanskje. Ja, og med det så avslutter vi her fra Eidsvoll.